Hoppetau er et billig, enkelt redskap som kan hjelpe til å forbedre fjærstivhet. Da først og fremst fjærstivhet i ankledd og akillesene. Denne stivheten kan oppgjøre opp til 16% av et maksimalt hopp. Altså du kan tape 16% i et hopp ved å ha dårlig fjærstivhet i ankledd. Sett i en idrettssammenheng så er det ganske så avgjørende. Fjærstivhet overføres til det vi kaller stretch shortening cycle. Konseptet bak stretch shortening cycle er at strekkfasen av den eksentriske sammentrekningen maksimalt aktiverer muskelen for en kraftig og konsentrisk sammentrekning. Altså energien som muskelen og senene dine skaper å lade opp før et hopp, og hvordan muskler og senene så bruker den energien for å komme opp. Akkurat som en fjær. De fleste atletiske aksjoner avhenger av effektiv stretch shortening cycle. Hopp, sprint, skyv, finte, skudd og så videre. I et studie utført på 76 unge menn, hvor de fleste var involvert i trening 2-3 ganger ukentlig, så de at en dobbeltender brukte omtrent 70% av stretch shortening cycle evnen til en muskel. Et studie som så på effekten av å bruke hopptau til oppvarming for idrettsutøvere på nasjonalt nivå, så betydelig forbedring av hoppdistanse, økning av peak power, hopphøyde på counter movement jump, drop jump og tre steg, kontra kontrollgruppen. Hopptau er på ingen måte et magisk redskap. De fleste vil få større utbytte i eksplosivitet av å øke 10 kilo klapper fremfor 500 hopp i uka. Men jeg ser på det som en veldig fin oppvarming og noe man fint kan implementere i covid-19-perioden. Det er også både gøy og utfordrende å prøve ut noen forskjellige varianter som viser på videoene over. Det er vanskelig å gi en generell anbefaling da det er ulikt hvor mye belastning hver enkelt spiller tåler, men for eksempel 50 hopp på to bein, 20 hopp høyre, 20 hopp venstre, 50 hopp annenhver, 3 ganger i uka kan være en fin begynnelse. Og så øker hopp per økt, eller frekvens av økter.